Kari Svensen og John Yngvar Fearnley med en melodi fra filmen Vi gifter oss. Skulle skaffet meg en lille mann, og hvem skal som sukk som sider skaffe flere lille menn? Hva var med livet uten deg? Jeg har tatt jobben som ditt bedre jeg. Komme, hva komme, komme, vi nyder livet sommer i vårt lykkeland. En liten svale gjør nok ingen sommer, men en liten pike kan vente mitt under det. Gripes hun av den store, store, som du vet, da sprer hun solskinn over kjærligheten. Sommer, hva var uten deg? Hvor ble min solen da, forlod du meg? Livet er deg som et eventyr, sammen med deg skal jeg er over. Henke Kolstad, ikke glemt sine gamle kunster. Og lenge siden jeg har sunget den nå. Ja, men er det lenge siden du har kyssa? Kyssa? Vi viste mange fine kyssescener. Å ja, det gjør du det, ja. Ja. Ja, med Inge Marie. Med Inge Marie denne gangen. Ja, ja, det var vel det, ja. Men du har jo kyssa en del damer, og du. Ja, det har jo blitt noen i årets løp. Ja. Jeg har spilt så mange roller, vet du. Ja, privat aldri. Nei. Har du noen spesielle triks å gi en amatør som meg? Akkurat sånn... Når det gjelder kyssing? Ja, vi kan ta litt anskuelsesundervisning her nå, da. Å, nei. Jeg er bare en amatør, jeg vet du. Ja. Jeg får prestasjonsfart. Men du, dette var 40 år siden jeg var mer ekspert på det. Ja. Du har holdt koken senere, og du med sommer i Tirol og litt av hvert. Ja da, det har blitt mye rart. Men du, det er 40 år siden denne filmen hadde premiere. Akkurat 40 år i år, ja. Og den var en stor suksess. En alldeles formidabel suksess. En bestseller? Ja, en bestseller i mange, mange år. Den sto på toppen i, jeg tror det var opp til 10 år nesten. Ja. Men de, hva tror du det kom av? Ja, det var vel at den traff noe i selve, holdt på å si, efterkrigstidens folkesjel da, med alt det som var og alt det vi hadde manglet og gleden og noe. Men samtidig så manglet vi jo, pengemangel var det jo, det var bolignød og det var vanskeligheter. Og det, så var det Nils Müller som fant på denne her og hadde laget ideen. Nils R. Müller, den unge filmskaperen, han laget dette manuskriptet
og tilkalte meg og spurte meg om ikke jeg kunne tenke meg å samarbeide med om det. Mm. Og vi satte oss sammen og skrev ut og fant ut alle de mulige og umulige problemene som et lite ungt kjærestepar hadde da, når de skulle forsøke å, ja, den påtrengende kjærligheten skulle jo gjøres et eller annet sted, ikke sant? Ja. Ja. Det, men det var altså vanskelig med alt det, og så var de, bodde de hver for seg. Han bodde hjemme hos moren sin, moren og faren sin, og moren, hans mor, hun var sånn hønemor som trodde at han fremdeles bare var en liten kylling, hanekylling, riktig nok. Tror ikke nok, mødre alltid det? Jo, jeg tror vel det, skjønner du. Og hun bodde på hybel. Hos en streng sørlandsmann. Ja, nettopp. En sambar, sånn. Det var ingen mannfolk på rommet, takk. Ja, men du og Inger Marie Andersen var jo et stort sånn filmpar dere på 50-tallet. Ja. Folk trodde jo dere var gift i virkeligheten. De, ja, jeg vet ikke om de akkurat trodde det, men de trodde kanskje at det var noe ja, mellom oss. Ja. For det var i hvert fall noen som sa, du må ikke komme og fortelle meg at det ikke er noe mellom dem to. Ja. Jeg så den måten som han så på henne i den scenen der. Ja. Nei, der er det noe, det kan ikke være. Men det var nok ikke det da. Men, hvordan var det å være filmhelt på 50-tallet? Du var jo med i alt som var, du. Nesten. Ja, det var det. Det gikk i et kjør. I 15 år så spilte jeg 20 hovedroller i norsk film. Ja. Ja, det var forferdelig. Det ble ikke sommerferie? Nei da, det var hver sommer å filme, og så var det spilt teater hele vinteren. Jo da, så var det ganske hardt det. Du fortalte om en ung filmskaper. Ja, nettopp. Du skjønner at jeg holdt på å spille så mange filmroller, ustanselig. Det er det med teater og filmmennesker. Når plutselig er en eller annen skuespiller som de synes at nå, det, han er det noe salg i, eller henne er det noe salg i, og sånn. Så skal de bruke henne eller han. Om igjen, både på teater og i film. Om igjen, om igjen, om igjen, om igjen. Så jeg hadde altså som sagt spilt 20 filmroller i løpet av 15 år. Og da var det en ung filmmann som skulle, eller ung mann som skulle debutere med en film, og han ble intervjuet i en avis, og så sier intervjueren, ja, men tør du å starte opp dette her da, uten noen særlig erfaring, og det kan jo gå galt. Å nei, det kan det ikke, sånn. Det er en familiefilm, og det er det jeg er helt sikker på skal slå an. Ja, hvordan kan du være så sikker på det da, før du begynner? Jo, jeg har tenkt å ha Henke Kolstad som faren, og Henke Kolstad som moren, og Henke Kolstad som sønnen og som datteren, så da kan det ikke gå gærent, da, sånn. Ja, ja, det var jo et lite eselspark som traff meg godt, da, så jeg skjønte det at man kan, ja, det kan være litt for mye. Overdoing, er det noe som heter? Ja, akkurat overdoing, ja. Men du, du er blant de skuespillerne som har fått spille over hele spektret fra komedie til tragedie, og du avsluttet, du hadde avskjedsforestillingen din, den var en handelsreisendes død. På Nationaltheatret, ja, riktig det. Hvordan var det å spille? Det var en stor ære å få lov å spille den. Og den ga meg også meget, og jeg var meget lykkelig og glad for at jeg da fikk gjøre en slik alvorlig karakterrolle som avslutning på min faste engasjementstid ved Nationaltheatret. Men uansett så blir du husket som beste skomaker. Ja, skomaker Andersen, det går ikke, kommer ikke utenom den, skjønner du? Nei, det er enten det er gamle eller unge eller barn, det som roper etter meg, hei, skomaker Andersen! Er ikke det koselig? Han er ikke den hyggeligste å bli forbundet med han. Nei, da, det er ikke noen skam. Det var en mann som sa til meg, du som har spilt så mange fine roller i ditt liv, store karakterroller, det er karakterroller, Holberg, Ibsen, ja, Shakespeare, og Molière og alt mulig. Og så skal du bli husket kanskje som skomaker Andersen, sånn. Så sa jeg det, hvordan føler du det? Sånn? Jeg synes ikke det er noe dårlig eftermeldelse, hvis det kunne være. Men, så nå må jeg vel avfinne meg med det. Ja, nå. Men det kan enda komme store roller til Henke Kolstad. Tror du det? Ja, det tror jeg bestemt. Er det noe som bruker sånne gamle folk som dette? Ja, trengs helt sikkert. Tror du det? Ja, forhåpentlig. Du kan ikke gi deg enda, vet du. Nei, jeg lover det. Så sant jeg får lov å beholde helsen, skal jeg holde på. Hvis vi skal tilbake til vi gifter oss litt til, så var det et filmtriks i den filmen som vakte stor beundring. Ja, det var akkurat med den melodien som vi hørte nå. Hva var livet uten deg? Det var jo dette ekteparet, altså, vi som hadde giftet oss da, og bodde på en liten trangt sted, og vi hadde det nok så vanskelig med klesvask og alt mulig oppe inne på rommet og sånn, ja. Og han var musiker, han som jeg spilte, Petter, og han fikk ikke noe til, han var håpløs, han strevet og strevet, hadde saksofon og holdt på, nei, jeg ble aldri noe av det. Og hun begynte å bli mer og mer nervøs og stresset, og hadde det vondt og vanskelig, stakkaren. Og vi hadde jo fått den lille ungen da, og så skulle, ja, vi må tjene noen penger, og det var så fryktelig, og så ble det en liten sånn en kvarl,
Ja, endte jo med en liten... Ja, så til slutt så hva, sa jeg hvis det at, ja, du kan da, jeg var langt fordømt eller noe sånt, og sa noe stygt til henne, og så, tjong, ja. Så fikk jeg den første ørefiken, og jeg ble så perpleks at jeg, altså Petter, ja, som jeg heter, og gikk til vinduet allerede sånn målløs, og stod og så, og gapte med munnen og så ut, og så fikk jeg se telefontrådene, og så kom det svaler, og satte seg på trådene. Og så står han og ser på det, og så sier han, men se, Kari, Kari, kom og se, se. Og så kommer han bort til vinduet, og så så han, se, hva er det? Og så sto det, ba, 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 ba. Kari! Se! Hva da? Svalene! På telefontrådene! Men hører du ikke da, Kari? Men se da, her står den jo skrevet jo! Åh, Petter, hva var livet der? Ja! Hva var vel livet uten deg? Hvor ble vel solen av, forlot du meg? Livet er deilig som et liv. Livet er eventyrlig sammen med lille mann. Skal vi erobre lykkelandet? Hva var vel livet uten deg? Hjem til vårt rede har vi funnet deg. Kaffe, vårt kaffe, kaffe. Vi nyder livets sommer i vårt lykkeslott.